er vi klar. Første tur Istanbul og så videre til Mexico. Da har vi leid oss bil. Ilja filmer video sånn at vi ikke skal bli svindlet. Og dette blir sjukt spennende å kjøre i Mexico. Mange svindlere. Vi fikk til og med beskjed om å være forsiktig av han som leide oss bilen. Litt redd. Da ligger vi og soler oss. Nyte denne nydelige dagen her. Og så snart bade. Life! Good morning! Good morning! Yves, hva er det? For det er esta mueres. Hva er det det heter? Isla mueres. Her er vår lille leilighet. Vi lager mat. Eller Ilja lager mat. Jeg hjelper til. This is the backyard. Klokka 8 på morgenen. Der vår lille bil. Oh, måten vinden bare treffer trynet ditt. Fabelakt. Ja, vi har cirka 1,5 timer igjen om kjørturen, og så fast i kø. Sånn er det latterlig kjør. Isla mueres. Silas blir tvunget med på pedikyr. Stakkars dame som må jobbe med dine blå negler. Da skal vi teste oss på sushi. Håper du ikke blir dårlig mat. Der er den lille reporteren igjen, ja. Fremme på hotellet i Tulum. Det ser helt nydelig ut. Wow. Det viktigste av alt, the bathroom. Wow. Da har vi kommet oss på Jungle Gym. Bare se utover der. Det er helt nydelig. Her har vi Silas. Vi jobber på hardt her. Nå har vi en rolig kveld. Ja, med leiligheter. Med burger som jeg har bestilt fra meksikansk fedora. Og så skal vi se... Twilight. Twilight. Det er ikke mitt filmvalg. Det er Ilja som valgt. Jeg liker ikke Twilight. Men vi skal i hvert fall kose oss. Nei, jeg er ikke blå fan. Nei. Det er koselig å se med det da. Ja.
Og vi skal kose oss da. Da skal vi på kanotene. Cenotene, ja. And we're going to dive. See some fishes. Har vi bedt om hjelp? Fordi en enorm edderkopp der. Huge. Edderkoppen er ute. Jeg tok han. With my fucking hands. Som en maskin. Silas, du gikk ut og hentet han som jobber her. For andre gang. Men den var visst enorm, den edderkoppen. Koser oss med en shisha. Siste kveld i Tulum og Mexico. Hjemreise i morgen. Det blir kjipt, men vi har koset oss veldig. Og vi er veldig brun. Veldig, veldig brun. Det blir trist å komme tilbake til deg. Litt romantisk cheese. Så en til Emil og en til Samme. Er det? Ja. Nei. Kutt filmen. Nei, det er ikke.